en svær burger. Den dyreste du har. Trippel. Ja. Dyreste. Den råeste. Ketchup. Ketchup. Virker den ikke? En, to, tre, fire, fem. Og så godt, godt med cream. Og mye ketchup og mye mayo. Og sånn. Så skal den pakkes fint. Og så skal den bare døttes inn. 87,50. 87? Ja. Ja, yes. Kult. Få kamera. Skal jeg ta kamera? Ja, slipp da. Sånn. Hello! Da skal jeg bare ta oss og snur det. Så jeg får det riktig veien. Der ut. Så, så. Det litt lettere å holde det sånn. Der har vi det. Vent da. Sånn. Hvor lenge har du hatt den hatten? Driver du å lage mye støy alltid? Hva høyer det deg? Jeg bare rapper. See you back. Vi skal bare faen meg ta alle de færre folka som driter på pengene våre. Kom da, følg da, følg da, følg da. Hei, dette Alex. Vi står nå utenfor den bygningen i Norge som alle nordmenn stolte av, og resten av verden ler av. I Japan så sier de at dette her en Lego-kloss. I USA ler de av alt vi driver med når det gjelder økonomi. Det gjør jeg jo. Nå skal jeg inn og ta rotta på dem, og det trenger de. Børsen et høl. Du sjef, eller? Nei, jeg bare vakner. Ja, du må ikke titte i kamera, for da ser det ut som vi har med kamera, vet du. Ja. På TV så skal jo alt virke som om vi ikke har med kamera. Ja, har du et sted å legge igjen felsen din? Det er jævlig fint med deg som gjest. Skal du og jeg ta julebord her? Det kan vi godt. Tenk deg det når vi drekker opp all ølen, så har øl over hele bordet. Fann, jeg likte meg her. Det var de folka her, da. Her kan vi legge på musikk, jeg vet du. Et intervju? Har du et intervju? Kan jeg få ta et intervju med deg? Vi gjemmer oss. Kom igjen. Ja, du må jo ikke vise at du har kamera, da. Hva har skjedd i dag? Nei, det var først et fallende marked, og så tok det seg opp. Så vi endte i vel 7 punkter pluss, da. Ja, så det ble 7 punkter til slutt. Så jeg har noen kåp dugg på speilet ditt, nei, på linsa. Sånn. Jeg kjenner noen ganger sånn seksuell sitring når du bare ser orkla bare begynner å stige oppover. Og så ser du helt foran, åh, nå, og så løper du helt rundt der inne. Ja, det er så bra. Du er så slank også. Er ikke dette et mannsdom i der tyrke? Hallo dere, nå er jeg hos sjefen. President Børs, god dag. God dag, god dag. Du har uniform, se. Ja, er dette uniformen? Nei, det er vel sånn han pleier, sånn pleier å ha. Ja. Går børsen til helvete nå? Nei. Er det nedgang overalt, eller? Nei, det er oppgang akkurat nå. Hvordan er det med kreditkassen da? Står du utenfor her? Kreditkassen er for tiden ikke notert på Oslo Børs. Nei, jeg har hørt det. Kreditkassen, dere er helt lattelig. Ja, hva er det du har der? Jo, jeg hadde tenkt, siden du er det... Nå, få med det, nå skal jeg bli voksen, dere. Få med det. Ja. En av de styggeste vi har sett her i huset, så tenkte vi ikke kunne finne til deg med... Så du hvordan jeg dro damene ned i gangen her, eller? Jeg gjorde det lettere enn det du gjør, altså. Jeg fikk ikke med deg det. Nei. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle få lov til å overrekke deg denne lille gaven. Kom igjen da! Byrå leser opp nå. Helge Ma 48. Yes, 50. Yes! Regner du med noen reisning i den norske økonomien? Yes! Ok, men da skal vi smelte de der bildene du tar av meg nå. Den skal oppe her. Der borte. Sånn, for nå har jeg liksom flyttet rundt her og ikke fått en ordning på. Det gikk å bomme meg en 100-lapp eller noe sånt til en burger, da. I know a burger blue, a little tomato, and cheese on the beef, yeah. I love to stiff it in, to eat the gin. And have a Coke, too. I prayed a life that's full
on every eat and every burger. So join me now on this eating race. I eat it, man.